Nei, hallo. I dag skal jeg vise deg hvordan du kan lage til en podkast med notebooklm.google.com. Adressen, den er her. Første du gjør, det er å laste opp Upload Sources. Og så laster den, finner du en PDF du har. Nå har jeg fylt opp PDF-a igjen. Trykker åpne. Jeg viser til en jeg allerede har. Det går litt fort der. Så går notebooklm. Her har jeg mange notater som har tatt PDF-er fra. Kjempebra hvis du skal ha ulike innganger til teksten. Trykker jeg på notebook. Og, ok, den jeg allerede lagret, så jeg kan bare trykke på den. Og så hører du podcasten. Ever crack open a book? You know, one everyone says is like, that's so amazing, but you get through it and nothing, just words on a page. It's the worst. The worst. Like, what's wrong with me that I don't get it? Oh, trust me, you are not alone. Well, good to know it's not just me. And that's exactly what we're diving into today, that whole reader book. Okay, fantastisk verktøy. Du kan høre på podcaster med bare trykk på enkle knapper. Så får du opp med å legge inn en PDF. Så får du et samtale rundt det. Og i tillegg kan du ta notater. Det utforsker en kjempebra verktøy med kunstig intelligens som går spesifikt rett inn på PDF-en din.